Vær så god. Men du, hadde de ikke noe ferske reker inn på deres kjøkken? Nei, det hadde de dessverre ikke. Men jeg tok med en kake, da. Det her ber jeg deg ordne en enkel oppsats med skalldyr til kjæringa di, og eneste du klarer å hoste opp. Da håper jeg å si en sånn harsk liten kremdott, altså. Ja. Det dårlig, Åge. Men Åge, hvorfor ikke den parasollen slått opp av? Det vet jeg ikke. Sola sånn kniver i øva, så trygger migrenene noe voldsomt, altså. Nå har jo Åge og jeg vært gift i snart 23 år, og jeg er jo en vandrende diagnosekatalog med fotnoter, så han Åge skjønner jo det at når han gifta seg med meg, så har det, håper jeg å si, noen implikasjoner med tanke på service og drift. Det var ålreit. Hvis du bare vil stå sånn, så er det veldig fint for meg, også, for da får jeg på en måte... Jo, men det blir jo fryktelig tungt å stå sånn, da. Herregud da, Åge, at jeg må hjelpe deg med absolutt alt, altså. Ja, men... Er det så vanskelig, dette? Ja, det er tungt. Sikkert bare å dra litt hardt i denne. Ja, men Åge! Kutt ut, Åge. Du skriker som et kvinnfolk, altså. Sitter du fast, eller? Ja. Vent da, vent da. Vent. Åge! Hvis jeg bare bender litt... Bender litt i denne...